Hei, og velkommen til Nytt Liv. Det kommer en liten oppmuntring for oss. Og da tenker jeg skulle starte med å lese noe som står i Galaterne 5 og vers 16. Det står det. Men jeg sier det. Vandre i ånden. Da skal dere slett ikke fullføre det kjødet begjærer. For kjøttet står imot ånden, ånden imot kjøttet. Disse to står imot hverandre, for at dere ikke skal gjøre de ting dere vil, men hvis dere blir ledet av ånden, da er dere ikke under loven. Vi som er kristne, vi er tenkt at vi skal, eller Gud har bestemt at vi skal bli likedannet med Jesu bilde. Og det er, når du ble frelst, så ble du gjort fullkommen ren i Jesus Kristus. I Jesus Kristus så er du hellig og feilfri. Men det er din posisjon. Så er det sånn at i det daglige liv, så er det jo sånn at vi av og til går på en smell. Sant? Vi gjør feil, og ting kommer opp, og karakteren vår holder kanskje ikke alltid mål. Men der ønsker Jesus at vi skal bli mer og mer lik ham. Og hvordan blir du det? Jo, du blir det gjennom at du vandrer i ånden. At du lever nær til Gud. At du er i bønn og tilbedelse. At du fyller deg med Guds ord. At du lytter til den hellige ånden. At du lever i bønn. At når du vandrer i ånden, så vil det gjøre at de tingene som kommer opp av fristelser, kjøttets begjæringer og alt dette her, at det bare renner av. Sånn at den beste måten til det å bli gjort lik Jesus, mer og mer lik han, det er det å leve nær til Gud. Det å leve nær til han i hverdagen. Så er det selvfølgelig sånn at du må av og til tukte kjødet, som det står, at du må faktisk gjøre viljesbeslutninger, der du sier nei til synden. Men hovedveien er, søk nær til Gud. Lev med han i bønn. Så vil du oppleve at Gud bare begynner å forandre din karakter. Så søk han. Søk han med iver. Og vær velsignet. Ha en herlig dag i Jesu navn.